Ok. Skal jeg se på deg? Ja. Ok, unnskyld. Ok, vent da. Ja, eller sånn der, du vet, har du sett når de har sånn der heis, og så henger kamera foran deg? Ja. Går du? Unnskyld, ok, nå bare... Åh, du er så teit! Holdt han på sånn? Ja. Ok. Det føles veldig fint å endelig starte opp med treningen. Så har jeg jo et godt inntrykk av trenerne og spillergruppa, så jeg gleder meg veldig til fortsettelsen. Det var en beslutning som tok lang tid, og det var jo selvfølgelig vanskelig, for det har jo tilbrakt så å si hele min fotballkarriere i Lyn. Så det var jo rart, men igjen, det er jo, kan være fint med et miljøskift også en gang iblant. Så tror jeg at jeg også har noe å plukke opp her i Kolbotn, og at dette var et fint steg på veien videre. Ytterligere steg som fotballspiller, og utvikle de tingene man kanskje ikke er like god på, og styrke det som man er bra på. Så, ja. Det der var jævlig bak det siste svaret der, men jeg turte ikke siden. Ok, nå kan vi kutte. Kutt. Nei, Ingrid, slutt da!